Zaptec er en norsk produsent av ladestasjoner for elbiler, som bruker energi på en smartere måte. I en verden der synet på elbilrevolusjonen er polarisert, forsøker vi å finne den perfekte balansen mellom ambisjon og realitet. Vi løser tre tydelige, men kompliserte utfordringer knyttet til lading av elbil. 1. Bygget ditt trenger ladestasjoner, men strømforsyningen er begrenset. 2. Det er dyrt, og du kan ikke binde deg til å installere 10, 30 eller 50 ladestasjoner på en gang. 3. De administrative oppgavene er komplekse og tar for mye tid. Så hvordan løser vi dette? Har du nok tilgjengelig strøm? I de aller fleste tilfeller, ja. Selv om mange vil hevde at du må gjøre dyre oppgraderinger for å øke strømkapasiteten. Man bruker unøyaktige beregninger, utelukkende basert på toppbelastning, som typisk skjer på morgen og ettermiddagen når beboerne bruker mye strøm samtidig. Men det som ofte blir glemt, er det daglige totalforbruket. Her er Zaptecs løsning. Zaptec Sense, vår smarte sensor, kobles til sikringsskapet, leser forbruket i bygget og justerer ladehastigheten på alle ladestasjonene for optimal lastbalansering. Du kan også enkelt sette en forbruksgrense for ladestasjonene for å redusere nettleien. Det neste steget handler om Zaptecs patenterte dynamiske fasebalansering. Alle bygg har tre strømfaser, men forbruket mellom dem er sjelden perfekt balansert. Og siden mange elbiler kun lader med én fase, risikerer du å strupe ladehastigheten når flere biler tilfeldigvis havner på samme fase. Med vår dynamiske fasebalansering er det som om vi fysisk flytter bilene rundt på parkeringsplassen for å utnytte alle tre fasene jevnt, helt automatisk. Vi kan også veksle mellom én- og trefaselading. Så hva med kostnader? Med Zaptec trenger du ikke å forplikte deg til mer enn du ønsker. Start i det små og skaler opp når etterspørselen øker. Start med to ladestasjoner. Øk med én om gangen, eller gå hele veien til 10, 30 eller 1000. Hvordan løser vi de administrative oppgavene? Jo, vårt ladesystem integreres sømløst med betalingsoperatøren du selv velger. Det er like enkelt som å skru på en bryter. Zaptecs mål er at elbil blir den nye normalen i hele verden. For at det skal skje, må lading være enkelt, effektivt og appellerende. Vi endrer verden med banebrytende ladeløsninger.